Kolbergs faser. Dette her er en forelesning for fagdidaktikk i PPU, som jeg vil gjerne at dere skal se på før torsdag den 25. april, så når vi møtes neste gang. Kolberg har hatt en del innflytelse i fagdidaktikk, men også i pedagogikk generelt. Det er en del av Kolbergs tanker som er bak noen av de programmene som handler om å skape gjengs av mennesker. Og Jordan Peterson for eksempel har vært veldig berømt i det siste for å gi oss en teknologi for å bli bedre mennesker. Kanskje du kan bare prøve å leve ditt liv og prøve å være et godt menneske. Men vi er pedagoger, så vårt oppdrag er ikke bare å være et godt menneske, men å skape gode mennesker. Og det er det som etikk handler om. Det er selvfølgelig kjempeproblematisk, og vi skal snakke mer om det i løpet av uka, men først så vil jeg gjerne gi dere noen ideer om hva Kolbergs faser er, slik at du har litt av idégodset som veldig mange av disse diskusjoner foregår på bakgrunn av. Fasene er som følger, den konvensjonelle, og den postkonvensjonelle. Og på mange måter skulle jeg ønske at noen kunne forklare disse for meg. Ok, se for deg at jeg er tissetrengt, og jeg trenger å gå på do. Men her er det bare damedor, og mine er stengt. Så hva skal jeg gjøre? Jeg har tre mulige begrunnelser for mine handlinger. Den første er, hvis jeg går inn her, så kommer det til å bli mye skriking, og jeg kommer til å havne i trøbbel. Kanskje rettssak i verste tilfelle. Så da gjør jeg det ikke. Det er en kø før konvensjonelle. Jeg bare tenker på de praktiske konsekvensene. Den neste er liksom, nei, jeg kan ikke gå inn der. Jeg har skjegg, og dette er stedet for folk som ikke har skjegg. Det er sånn er regelen bare. Det er den konvensjonelle, jeg bare aksepterer regelen. Sånn er det bare. Og så den postkonvensjonelle. Kanskje jeg bare går inn? Kanskje jeg bare liksom ignorerer samfunnets kategorier? Det er jeg som bestemmer. Jeg må handle ut fra reglene som jeg liker. Vi snakkes. Så disse tre fasene, de forteller oss litt grann om hvordan folk utvikler seg i løpet av livet sitt. Og det er utvikling, og til utvikling så er det to krav. Den ene er at det blir bedre og bedre, og den andre er at den går i en rekkefølge. Altså, det vil si at utvikling der folk blir verre og verre, sånn som min utvikling i fotball, det kan neppe beskrives som utvikling. Men utvikling i etikk skal alle helst bli bedre. Ikke at man nødvendigvis blir et bedre menneske, men Kolbergs faser handler om refleksjonsnivå i etikk. Og han påstår at når du har kommet til den postkonvensjonelle fasen, så får du et bedre tilpass, altså din refleksjon passer bedre til de sammensatte og innfløkte situasjonene som voksne mennesker befinner seg i. Og derfor er den bedre. Ikke nødvendigvis at den gir deg bedre resultater igjen. Du kan fortsatt ta dårlige avgjørelser selv om du har kommet til den postkonvensjonelle fasen. Det er bare at du, din måte til å reflektere rundt disse etiske problemstillingene, den involverer flere deler av ditt liv. Og Kolbergs påstand er at ingen av de tidlige fasene kommer før de senere. Noen av dem på en måte blir synligere enn andre. Noen av dem Og noen av dem bruker mer tid, så det, han påstår ikke at folk nødvendigvis utvikler seg på samme fart. Alle utvikler seg på ulike måter, det er bare at alle utvikler seg i samme retning, og her er fasene man går igjennom. Så han forsvarer selve rekkefølgen, han forsvarer ikke nødvendigvis en biologisk aldertilknytning, det vil si at når alle 7-åringer pleier å tenke sånn, eller alle 3-åringer pleier å tenke sånn, og alle 18-åringer pleier å tenke sånn. Det kan han ikke forsvare, men det han påstår er at det er ingen som går fra den førkonvensjonelle alderen, eller en av de første fasene, frem til en av de siste fasene, og så tilbake til de mellomfasene. Det skjer ikke i hans empiri.
Hvis du først går igjennom fasene, du kan godt liksom hoppe over den, at man ikke nødvendigvis fersker de fasene, men man går fra de laveste fasene til de høyeste fasene i den rekkefølgen. Det irriterende, fordi vi skulle gjerne ønske oss at vi visste hvordan syvåringer tenkte, eller hvordan tolvåringer tenker, men vi må bare leve med at vi ikke vet det. Det varierer enormt fra person til person, og fra kultur til kultur. Ok, hva er det, hvordan kan vi kritisere dette? Altså, det er fort gjort å kritisere hvem som helst, men de kritikkene som vi har funnet i litteraturen går på to ting. For det første, dette her er ganske etnocentrisk. Det er ganske synlig at amerikanere pleier å komme godt ut, eller de utvikler seg veldig fort etter hans empiri. Og de verdiene er uten tvil rettet mot de verdiene som Kolberg møter og som Kolberg omfavner i sin amerikanske kultur. Samtidig, det er demokratiske verdier vi ser, altså det vil si hvordan skal vi forholde oss til regler, og hvordan, når er det en god idé å ikke være lydig mot de reglene. De handler i stor grad om lydighet, og de handler om når man skal bryte noen regler, veldig mange av disse. Så, og det er klart, det får man mindre anledning til å gjøre i land der, der regler er patruljert i større grad. Og det kan være en interessant innsikt det også, at det er vanskeligere å være etisk i andre kulturer. Men kan det virkelig være sånn at amerikanere er bedre mennesker enn andre? Tror ikke det. Den andre er litt mer bevisst mot kjønn, det vil si at hvorfor alle disse demokratiske verdiene som forsvarer rettferdighet, er ikke omsorg en verdi? Og Carol Ginnigan har kritisert Kolberg på to store måter. Den ene er hun synes at omsorg er egentlig en bedre måte til å være, og at samfunnene våre ville hatt godt av mer omsorgsfulle mennesker. Og på den andre siden så er det en empirisk grunnlag. Kolberg spurte bare gutter i hans empiri. Når han har identifisert disse fasene, så har han gjort det på bakgrunn av samtaler med gutter om etikk. Ikke om barn, med barn, men med gutter. Og det er en sånn åpenbar og uakseptabel svakhet. Så hvor er vi nå med Kolberg? For det første, det er ingen som tror at Kolbergs faser holder mål, men samtidig vi har ingenting bedre, og på mange måter så synes jeg at når jeg leser Kolberg så synes jeg at han ville kjent seg igjen i Gilligans kritikk. Gilligan jobbet sammen med Kolberg, og selv om han egentlig døde før han rakk å svare til hennes kritikk, så synes jeg at det er en nødvendig og viktig moderering. Det betyr ikke nødvendigvis at vi trenger å kaste ut babyen med badevannet. Gilligan har rett, men med det i minne, med det at vi ikke nødvendigvis vet så veldig mye om barns omsorgsevner, så kan vi fortsatt lese Kolbergs faser som en måte til å, som et grunnlag for å undervise i etikk.